Klar. Bare rop ut ja når du er klar. Ja. Bare skottet til. Jeg traff. Ja. Da får vi ikke avspore. Ja. Jeg liker ikke avspore. Helvets arbeid! Det er bedre å vente litt ekstra. Jeg kan skyte deg. Ja. Det er skjønt. Det går jo ikke med vilje kyr opp i marka. Det er min her nu. Gammel telefonsel. Nå treff. Takk, 16 nummer, det er telefonsalder. Ja. Ja, du tar.